Ja. Først er vi 1 mil da når vi møter dere, og så er vi 3 mil ja, etterpå. Ja, for du får snakke 2 ned til Vedåken, okay, ja. Ja. Og så romster jeg kryssing. Ja, ja, men så kommer vi på kryssing. Vi må gå ned der på. Ja. Thank you.
Men då jag ser det något med sollyset här. Thank you.